bursdag da. I dag er det 19. desember. Jeg vlogget ikke i går, uten jeg ikke følte for det. Da. I natt så sov jeg borte, og så dro jeg på skolen. Sånn, jeg sov klokka 7, og så dro jeg på skolen. Så er det lang tid å kjøre. Og så kom jeg på skolen, så har jeg faen meg ikke time før 9.50. Hva skal vi gjøre nå da? Skal vi åpne pakkekalenderen? Så skal jeg sminke meg. Når man har tid til det, så må man det. Etter vi har gjort det, så skal vi se på serie og kose. Det er så typisk, det er sånn typisk meg å glemme at man er fri. Utita! Hei. Offer to walk a friend's dog. Pause for reaction. Hei. Og jeg fikk et til øynskyggepigment, og det her var sånn gullaktig. Hva er det for noe? Oi, søren, det var alt for tidlig, ass. Så, da jeg sminket meg, og jeg tenkte at jeg kan jo egentlig bare dra på postkontoret og hente pakka mi fra junkyard. Den har kommet. Så kan jeg heller åpne pakka hvis jeg rekker det nå. Kan jeg heller ta den når jeg kommer hjem, sånn try-on-greier. Men i dag så har jeg to hele oppgaver å skrive, og det er kjempeslitsomt. Så jeg skal skrive en turnoppgave, må ta på å si, en gymoppgave, og så skal jeg skrive en psykologioppgave, så det blir kjempekul. Men det er et sånn funk. Så nå har jeg vært og hentet pakka. Ganske kjøpt. Nå så skal jeg stekke på skolen. Vi får egentlig se hva som skjer da. Jeg takker mamma og kamera på skolen. Når jeg kommer hjem så skal vi unboxe det her. Jeg vet egentlig ikke om jeg skal ta og unboxe i denne videoen, eller om jeg skal lage en julegavvideo, men ja, vi ser. Sånn, så nå tenkte jeg at jeg skulle vise de junkyard-klærne jeg har fått, og da kommer jeg til å ha på meg klærne. Altså, det her er det jeg har på meg på skolen, så jeg kommer til å ha på meg klærne, og så... Så første, altså antrekk da, om man kan si sånn. Det her, her er en bukse fra Kappa. Den kan du liksom kneppe opp her. Hvis du har en sånn nettingsrømpe buksa, kan du kneppe opp her. Så kan du gå med den løst sånn, og så har nettingsrømpebukse. Det synes jeg er veldig kul. Og den her genseren fra Junkyard, eller altså ja, den her var fra Kappa, er det små. Og den her genseren her er fra Junkyard XXXY. BH-en er fra Weekday, hvis noen lurer på det. Så genseren er sånn høy hals, rød. Ser det ikke bare sånn her ut. Og så har jeg jakka eller genser, så det her er på en måte tracksuit sammen, det her. Så man kan ta, man kan kjøpe jakka med også. Da kan du enten bare gå sånn her. Lukk den igjen. Det er på en måte en... en tracksuit. Jeg tror faktisk jeg skal bruke det her i morgen, jeg skal på fest. På en måte, jeg har sett veldig mange gjøre sånn her, og knyte på en måte. Jeg vet ikke helt om jeg synes det var så veldig fint. Next outfit. Her er et sånt annet type set. Det er en Adidas genser, en vanlig sånn longsleeve. Denne genseren kjøpte jeg utenfor. Og så er det en sånn her. De har de her tre greiene her. Den er litt gjennomsiktig, så helt og slett, men... Jeg smykker kontoret i hvert fall. Så sånn her ser den her ut. Deilig, begge to er fra Adidas. Oi. Så det her er neste. Det her er en bok Cheap Monday. Og det som er litt morsomt med den her er at den blir sånn her. Men det som er litt teit med den her er at den passer, men den er litt for stor i livet. Det betyr at den blir veldig baggy her. Og litt sånn... litt baggy på rumpa. Og så var den litt kort fordi jeg bestilte kort. Da er jeg teit av meg. Jeg vet ikke hva det står her engang, jeg. Samme av det, jeg vet ikke hva det står. Men den her er egentlig kjempesvær, den var så lang. Så jeg på en måte bare tok den ned sånn her da. Jeg synes den buksa var fin på rumpa, men den var liksom litt slett. Men ellers, kjempefornøyd. Det er en svær baggy genser. Jeg vet ikke om jeg har den her i medium eller small. Jeg tror kanskje den er i medium. Men buksa er i 27 rundt livet, som jeg kunne hatt i 26. 30 i lengden som jeg skulle hatt i 32. Og så er det den her genseren. Jeg vet egentlig ikke hva jeg synes om den, fordi fargen er veldig sånn. Men stoffet er sinnssykt mykt, og så liker jeg at den på en måte er sånn, men så kan man bare gjøre sånn, så henger den der. Og sinnssykt deilig, den mykeste jeg har opplevd. Men fargen er helt lik nå på meg som den er på kamera. Den er sånn grønn-gul, grinchen farge. Jeg synes den var veldig kul, men jeg bare, fargen var veldig sånn annerledes og rar. Vet ikke, men den her er small fra Junkyard XXXY. Det er bra. Så har vi en sånn cropped hettegenser fra Ellis. Jeg trodde den skulle være enda mer cropped. Jeg trodde den liksom skulle være her. Og det var derfor jeg kjøpte den, eller bestilte den da. Vet ikke, den var fin. Jeg synes den var veldig fin, og så står det jo Ellis nedover her. Og her så er det merket, og så er den egentlig bare basic. Så det var den, den har jeg i small. Så hvis du på en måte har den cropped, så burde du kanskje kjøpe den en størrelse mindre, fordi den var litt svær og deilig og sånn. Og så har jeg en NASA hettegenser. Det står bare NASA her. Vanlig hvit sånn hettegenser hvor det står NASA. Og jeg, at alle har sånn her,
Men jeg har aldri hatt det, derfor vil jeg ha det. Og den her er i small. Jeg elsker sånn NASA-greier. Jeg synes det er veldig, veldig, veldig kult. Så ja, det var den her egentlig. Veldig fin og vakker. Ja. Og så har jeg en til hettegenser av Tupac. Jeg er usikker. Jeg tror det er Tupac på den her. Jeg vet ikke, 100%. Så nå ser den hvertfall ut, og så står det Only God Can Judge Me. Og så er den grå. Jeg vet veldig mange har den her, men jeg synes den er så fin, så jeg måtte ha den selv. Den er i medium, det er jeg sikker på at jeg tok. Og så svær, deilig hettegenser. Jeg elsker så. Og så har jeg den her boblejakka. Dere tenker sånn, Amalie, enda en jakke. Hvor mange jakker skal du ha? Mange. Så ja, sånn her ser den ut. Den er fra Urban Classics og er i størrelsen small. Og de to siste tingene jeg har nå er først en hvit sekk fra Reebok, som er sånn skinn, eller sånn fake skinn, glatt skinn. Katta mi har tisset på de andre. Og så kjøpte jeg meg en sånn her Calvin Klein BH, for den var sånn annerledes type, og jeg er veldig glad i bralettes og sånn sports-BH-type BH-er, som dere kanskje ser. Så det her var egentlig klærne fra Junkyard. Så jeg har fått alle klærne. Dette er annonse, og grunnen til at jeg på en måte fronter Junkyard og sånt, har jeg sagt flere ganger, jeg elsker og dør for klærne av dem og butikken. Og det er bare helt sinnssykt. Jeg greier ikke å forklare det, ok? Så, det her er en flott side til å kjøpe julegave på. Så jeg har som alltid linket alle klærne under. Det var egentlig det jeg skulle si, så nå vet jeg egentlig ikke helt hva jeg skal. Jeg tror jeg skal til farmor en tur på Tore og hente pakker som hun har kjøpt for meg til mamma og farfar. Ok, så nå skal jeg dra og til Tore, som tar sånn 40 minutter kanskje å kjøre. Å herregud, lyset da. Ja, for å dra til farmor og farfar, for der skal jeg hente julegaven du kjøpte for meg, som jeg snakket om i stad. Nå er vi sammen med Amalie, og jeg snakker til YouTuben. Du, nå filmer jeg. I dag så har vi vært på skolen. Vi var på skolen fra sånn 9 til kvart over 11 eller noe. Vi hadde bare sånn avslutning da, så det var ikke så veldig mye vi gjorde. Nå er vi sammen med Amalie, og det er juleferie. Her ligger de, eller ja. I dag så skal vi ut og feire at det er juleferie. Det er et utested som er åpent for oss i kveld. Så da skal vi dit. Nå er klokka... Herregud! Og kvart over ett. Og vi skal... Vi skal være... Og vi skal være hos Fredrikke, eller der vi skal få se. 8... Nei, 7 eller noe. Og Amalie kommer ikke til å filme i kveld. Amalie åpner kalenderen i dag. Da er den sånn. Hva er det for noe? Hva er det du driver? Ja, en sånn i hvert fall. Jeg vet ikke hva det er for noe. Amalie, hva er det for noe? Amalie, hva er det for noe? Noe du skal ta på hver morgen. Jo, jeg jobber jo der på Circle K. Og da var det en som hadde kommet inn, ikke sant? Hun hadde åpnet alle lukene da. Hun sa hun ikke klarte å vente. Og da hadde hun vunnet 5000 kroner. Så jeg tenkte bare, hvorfor ikke det? Nei! Nå er klokka... kort på 6. Og vi skal... Og så må vi komme oss her og gåre. Da var det en som var gira på det. Jeg bare ligger med. Nei. Vet ikke hva jeg synes om det er. Det er her det skjer da, for å si det sånn. Nå er vi ferdig sminket. Se. Og vi skal på Mac'en etterpå. Oi, hei. I dag er det 22. desember, og grunnen til at jeg ikke filmet går var fordi at jeg ble syk, og så kjørte jeg om juliet, ja, og så sov jeg borte, så da hadde jeg jo ikke med meg kamera. Nå er jo klokka 8:45. Jeg fikk først en pakke, det her er ikke sånn samarbeidspakker, det er sånn PR-pakker, som betyr at de sender meg for sånn frivillig gave. Litt julegave av Starbucks her, så her har vi
forskjellig kaffe, så to forskjellige kopper fikk jeg, sjokolade, vaffel, kjeks og noe sånn kaffegreier det her også. En liten julehilsen på. Og så har jeg vært og hentet en pakke som jeg er fra Vass PR, så jeg vet ikke hva som er oppi der. Og en pakke fra Desenio som jeg skal gjøre video, det er samarbeidspakke, så den skal jeg... Så jeg tenker vi kan åpne den her nå. Sleek makeup? Jagge! Her er det en pose som jeg tror er med sminke, faktisk. Et eller annet plastikvinglass og noen sukkerspinner litt. Rosévin! Pappa! Fikk rosévin av Sleek makeup? Det er alkoholfritt! 0%. Kan vi se hva jeg fikk opp i den her da? Jeg fikk i hvert fall med et kort at nei, get ready with makeup from Sleek. Happy New Year. Thank you. Hvor svart er grisen? Sånn, altså jeg bare viser det sånn for veldig mye her. Jeg fikk dette øyenskyggepalettet her. Dette øyenskyggepalettet. Highlight palett. Enda et highlight palett i en annen farge. Enda et øyenskyggepalett. Enda et highlight palett. Leppeprodukter. Og tre sånne forskjellige liquid eye color greier. Å her er svart. En glitter eyeliner. Svart eyeliner. Sånt her er blush, contour og... Så tusen hjertelig takk både... Starbucks og Sleek, eller Vass PR, for at jeg sender meg fine julegaver, og jeg blir kjempeglad. Nå skal jeg kose seg i jula. Jeg har helt glemt å åpne kalendergavene fra i går i dag, så i går, og da fikk jeg en sånn body cream. Ser sånn her ut. Da er det 22. Den var ganske svær. Dette er en cleansing butter. Ser sånn ut. Jeg tror det er sånn man bare skal ta en sånn slags... jeg vet ikke, man bare skal ta og fjerne sminka med, eller ansiktet med, eller jeg vet hva, eller? I dag er det 23. eller altså lille julaften. Jeg er fortsatt syk, så det gjør dritvondt å prate, for det gjør vondt ut i øynet mitt. Så skal jeg åpne kalenderen, og så skal vi til gamlehjem og møte oldetanta mi. Ok. Oi, butter ting. Nå sitter jeg... Herregud, det er litt flert å sitte. Nå sitter jeg og venter på at hans Ivar og pappa skal bli ferdig på butikken. I dag har vi egentlig bare vært og kjørt rundt til Nøtterøy og tilbake og shoppet. Det gjør veldig vondt å prate. Fordi her... Så har jeg fått en sånn svær blemme, jeg vet ikke om det er streptokokker eller hva det er, men det er hvertfall jævlig vondt, så jeg kommer ikke til å prate så mye i dag, dessverre. Men nå skal vi i hvert fall hjem, og så skal vi spise, og ja. Er det julaften? Jeg er fortsatt syk som vanlig. Som dere hører, jeg er liksom masse slim i halsen og... Jeg har stått opp klokka rett før 12. Det er liksom... Det skjedde i fjor også. Jeg stod opp så sent, men jeg la meg kjempesent. Det er ikke som før når jeg stod opp tidlig. Og nå skal jeg åpne 24. Ok, så jeg fikk den her. Japanese matcha tea. Skal, men den har jeg jo før. Fra før. Har jeg fra før, men det var veldig bra å få påfyll, for jeg elsker den. Og nå så skulle jeg egentlig gå ned. Tror jeg gjestene kommer sånn rundt 5-4-5. Så jeg må dusje og sånt før det. Nå er klokka snart 2, og jeg finner frem fiolinen min. For dere som ikke visste det, så har jeg spilt fiolin i sånn, jeg husker ikke, 6 år eller noe sånt. Så jeg har egen fiolin, som jeg fikk av farmor, nei, bestemor for veldig mange år siden. Jeg pleier ikke å spille så mye på den, men jeg kan spille fiolin. Så tenkte jeg skulle spille noen julesanger og sånn, og så kan dere egentlig bare høre på, fordi, ja, jeg vet ikke om det er bra engang. Sånn, så nå har jeg spilt fiolin en stund, og
Ja. Gjestene kommer ikke før klokka 6, som har 3 timer til, men jeg tenker at jeg krøller håret mitt nå. Det har allerede begynt å bli litt fett, så jeg får gå dusje. Be playing in the winter snow. I might be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday. But I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow. I might be under the mistletoe. With you, shawty with you. With you, shawty with you. With you. Da har jeg fått sminket meg ferdig, og det her ble veldig sånn, veldig mye. Så det er jo glitter all the way, og så er det jo rød lepper, altså. Den jeg hadde på meg i fjor også. Jeg får se om jeg går med det her, jeg er veldig usikker. Litt ukomfortabel, litt mye sminke og litt mye sånn, men ja. Ok, så jeg satte opp håret i en sånn ting her, sånn at det ser litt bedre ut. Og nå så skal jeg egentlig bare lade kameraet, for at det er nesten tuff å se om. Og så skal jeg ned og se på julefilmen og si hva før vi skal spise og sånn. Så show me baby that you love me so. Så nå har klokka blitt nærmere 10. Og jeg hadde helt glemt at kameraet mitt var på lading. Det er derfor jeg ikke fikk filmet noe. Og som sagt så er jeg så å si hele familien syk, så det har vært veldig rolig. Vi åpnet pakker. Bestefar hadde kledd seg som nisse. Og så spiste vi riskrem. Det er så å si det. Nå er klokka snart 10:30. Jeg tenkte bare å sitte og se på noen julefilmer eller noe sånt som går på TV nå. De andre sitter ute og holder på med sitt. Må slappe litt. Veldig dårlig julaften-vlogg. Det er veldig rar julaften-vlogg, synes jeg. Det er sånn, det er ikke julaften liksom, hvis dere skjønner. Men ja, vi får egentlig bare se. Jeg har ikke peiling. Jeg tok på meg pysj for at tradisjonen å ta på seg pysj. Ok, så maske jeg fikk er den her som heter Glam Glow Gravity Mud Firming Treatment Paragon. Den ser sånn her ut. Jeg tror mange av dere har hørt om den her. Den som jeg synes er best er at den sier Hello Sexy. Den er den som har kjøpt den. Ser den sånn ut. Sånn ser den ut. Her ut. Den er altså så kul. Jeg ønsker at den er den i så, ja, kanskje et år. Dette er sånn peel-off maske. There's a feeling I remember. From the time when I was young. Sånn, da er den på, og den ser dritkul ut. Nå tok jeg, jeg vet ikke om jeg tok den på bra nok, men den ser dritkul ut. Så den var skikkelig mye å ta den, så nå skal jeg bare vaske den kosten her, så jeg kan bruke den igjen. We would run around the big house, where your cousins used to live. And we'd do lots of things I know our folks would not forgive.